Sånn. Velkommen igjen, tidlig på morgenen, til forelesning i praktisk programmering. I dag skal vi mest repetere, og så skal vi ta while. Og så viste vi jo forløka veldig fort sist, så vi skal ta den på nytt som når vi driver og repeterer. Men vi skal starte med å tilpasse Notepad++, faktisk. For nå skal vi etter hvert begynne å skrive kode hvor de her innrykka blir viktigere og viktigere. Og det er litt kjedelig å holde styr på de selv. Velkommen. Og selv om Notepad++ skal være et enkelt verktøy, så kan vi få det til å bli mer avansert. Så jeg setter meg ned litt, ja. Jeg bare lagde meg en tom fil, og vanligvis når dere skriver en funksjon, så blir det sånn som det her. Dere kunne godt ha sagt fra litt før, men det går bra, for de som har sett opp, de som ser opptaket, de har sett alt. Og nå ser resten av dere noe også. Sånn, her er en tom fil, som jeg bare har kalt indent.py, for den skal vi bare se hvordan det fungerer til vanlig. Hvis vi skriver sånn som det der, og så trykker vi return, så dette vanligvis Python er dit. Og så kan vi skrive print. Hallo. Og så prøver vi å kjøre det der, så får vi jo feilmelding for at det ikke er innrykk. Her står det at den forventet en blokk som var rykket inn. Og da må vi jo da begynne å sette inn en tab eller to mellomrom eller hva noe dere ønsker. Så nå setter vi inn en tab, og da er den selvfølgelig fornøyd. Helt supert. Grunnen til at ikke det skjer noe her er at jeg ikke kjører funksjonen min, så derfor får vi ikke noe output. Så for moros skyld så tar vi med den siste linjen at vi faktisk kjører funksjonen, så dere ikke blir forvirret. Og ikke jeg. Hallo. Og så en annen ting som kan skje er at i stedet for tab så begynner det en linje med masse innrykk, men det ser jo helt likt ut. Den skriver vi hei på. Og så prøver vi å kjøre, og da er heller ikke Python fornøyd. For da får man beskjed om at det er inconsistent use of tabs and spaces in indentation. Så det betyr at hvis vi skal drive og styre med det her, så er det gode muligheter for å gjøre feil. Så det første vi skal gjøre, det er å fortelle hvordan tab skal oppføre seg. Så det er helt sikkert under preferences, sannsynligvis. Og hvis ikke det er der, så... Skal vi se, der var den, ja. Tab settings. Så ser det som standard, så setter den inn et innrykk på 8. Den definerer at tabulatortegnet skal være 8 innrykk, men du setter inn et tabulatortegn. Men det der vi skaper bare problemer, så vi skal definere for Python. Vi skal ikke ha standard, vi skal ha... Ja, jeg synes det holder med 2, ja. Men vil dere ha 4, så tar dere 4. Poenget er bare at dere må velge tall, og helst mindre enn 8. Jeg tar 2. Og så sier jeg i tillegg at jeg vil ikke ha tabulatortegnet der, jeg vil ha 2 spaces. Og da ser dere at da ser det plutselig sånn ut. Der hvor det var en tabulator nå, så har det blitt 2. Og hvis jeg setter inn en ny igjen nå,
Bare ta den rykken dit. Print. Bla, bla, bla. Bla. Hvis jeg tar en tab foran der, så rykker den inn to, og den har satt inn to spaces. Og det betyr at hvis jeg, om jeg bruker space eller tab, så får jeg likt. Og da blir Python superhappy. Det siste som mangler nå, det er at du får det her innrykket automatisk, for det er litt kjedelig, ikke sant? If 1 er mindre enn 2, eller hvis du definerer en funksjon, så trykker du enter, og så må du huske å trykke tab. Hele tiden. Den husker ikke nok at du allerede er rykket inn. Det der er irriterende, og det er et minimum at det funker. Da må dere huske at Notepad++ har en hel haug med plugins, og den har en plugin manager, som vi kan vise. Og der er det mye kult. Masse, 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 masse kult. Men akkurat nå skal vi holde oss til den ene ting vi holder på med, det er Python. Så da scroller vi ned til vi kommer til P og en Y. Og så kan dere velge her, men det holder med identeringen. Install. Og så starter vi Notepad++ på nytt. Ja, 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 helt supert. Og så er den der, så vidt jeg husker, så må du faktisk aktivere den første gangen. Så du går til Python Indent og Enable. Og så prøver vi å se om det her allerede funker, eller om vi må starte på nytt. Hvis 1 er mindre enn 2, ta-ta! Og det der er veldig, veldig, veldig deilig. Det at du har det der innrykket på plass. Lager en funksjon. Gjør det litt raskere. Passer på at ting blir rett. Så her printer vi et eller annet igjen. Og hvis 2 er mindre enn 1, det er det ikke. Passer på at vi får innrykket der. Og så kan vi holde på sånn. Hva hvis vi sier else her da? Nei, så lurt var det ikke. Men det er noe greit. Den hjelper oss litt da. Det er en veldig enkel plugin, og sånn er det masse av. Må vi kanskje skrive noe her da. Never. Ja, det er ikke noe spennende å kjøre det her, men for moro skyld. Det gikk så fint, så. Spørsmål, eller? Nei. Nei, det er helt i orden at dere prater litt sammen. Det går bra. Greit. Da skal vi vise en annen ting som kommer opp på Facebook-gruppa, som jeg kanskje kunne ha sagt tidligere. Så da skal vi lage oss en ny fil som vi kaller Future. Future. Print, 1, 2, 3, og så vet dere at hvis dere bruker, nå er vi i Python 3, siden vi har parenteser, så har vi for eksempel sep, som jeg synes det er kjekt å bruke innimellom, og si fra at det skal være linjeskift imellom. Mm. 1, 2, 3. Kommer det ned under hverandre. Fantastisk, i stedet for bortover. Poenget mitt er bare at den printfunksjonen i Python 3 er en veldig praktisk og nyttig funksjon. Men noen av dere har valgt Python 2, og det er helt i orden. Læreboka bruker Python 2, og det er ikke noe gærent i det. Men av og til så sitter du der og har lyst til å bare gjøre det samme som jeg har gjort. Og hvis du da sitter der i Python 2, nå skal jeg kjøre, bare gi full sti til Python 2, som jeg også har installert. Det kan jeg jo alltid gjøre, og så prøver jeg å kjøre det skriptet der. Og da får jeg selvfølgelig beskjed med en gang at det her går ikke. Det her er ugyldig. Da kan
har de her Python-folk har funnet ut at ja, det flere som sikkert har lyst til å gjøre det her og hente noe fra fremtiden og ta det med tilbake til Python 2. Så from future med forbehold om skrivefeil import den nye fancy printfunksjonen. Hvis jeg ikke klarte å skrive det rett, så googler vi. Prøver å kjøre på nytt. Aha! Og det der er immer gunstig hvis dere har lyst til å kjøre mine eksempler med en app på Python 2. Så kan dere starte en hver fil med å bare si at fra den modulen som faktisk heter Future, så har jeg lyst til å hente inn printfunksjonen, sånn så jeg får print til å oppføre seg sånn som i Python 3. Det er andre ting som ligger i Future-modulen, men det der er det viktigste. Så det er nå bare et lite triks. Ja. Da vil vi se. Så da har vi fått litt finere innrykk. Jeg bruker to mellomrom. Og med den der Python indent-modulen så styrer den det i alle fall nesten automatisk sånn som jeg vil. Så da tenkte jeg vi kunne bare repetere fort funksjoner. Og så kan vi se om vi klarer å... Ja. Kanskje gjøre noe fornuftig. Ja, nei, vi tar bare bort det her. Så i stedet for å gå gjennom en PowerPoint, så tar vi det her bare kjapt og gærlig her. Vi husker at def, det bruker vi for å define function, og så kommer det et funksjonsnavn. Og da holder vi til my function. Og så som vanlig, så kommer det et kolon på slutten av linja, for å markere at det starter en kodeblokk. Det er rett og slett det det er. My funk. Og nå skal vi selvfølgelig kjøre den der, og det her har dere sett 1000 ganger, ikke noe spennende. Og så skal vi bare utvide underveis. Ja. Så nå, for det første så skal vi si litt om debugging. Etter hvert så skal dere, og det kommer et godt eksempel i læreboka hvor dere spiller et tekstbasert spill. Veldig, veldig enkelt, hvor dere går inn og ut av rom og sånne ting. Hvor dere velger hvilken vei dere skal gå, og så går det gærent hvis du velger feil, og velger du ingen av dem, så sulter du ihjel eller et eller annet sånt. Veldig enkelt spill. Som dere skal faktisk kopiere da, og så etter hvert lage en mer avansert variant av. Ganske nyttig. Men da snakker man om debugging, og det som er av og til litt vanskelig å skjønne, det er hvordan koden din går. Og da vet dere at, hvis dere har lest i alle fall, at læreboka sier never ever use a debugger. En debugger, det er et verktøy som lar deg feilsøke koden. Rett og slett lar deg gå gjennom koden steg for steg. Et utrolig kraftig verktøy. Men å introdusere den typen verktøy før dere kan å programmere, det er av mange ansett som litt dumt. Så i stedet for å gjøre det, så bruker vi print statements, sånn som man gjør i læreboka. Jeg synes det er greit, det funker i mange språk. At vi sier fra der hvor der viktige ting skjer. Så et tips, det er hver gang du går inn i en funksjon, hvis du lurer på hvordan koden din funker, så skriver du bare entering og så navnet på funksjonen. Og så kan du gjøre et eller annet. Det regnestykket der klarer vi ikke å regne ut. Så derfor trenger vi en program til å gjøre det. Så skriver vi ut det. Og så må vi da lage en funksjon til. Som dessverre heter bare funk 2. Og så den her regner ut 20 pluss 30 og skriver ut det. Men i tillegg så kaller den funk. Ja. For å starte denne greia, så nå er spørsmålet hvordan kjører det programmet her. Det er et sånn typisk eksempel på å skjønne hvordan ting. Jo, først har vi definert to funksjoner, og så starter vi koden vår her nede, som starter myfunk2,
Ok, da går du inn i myfunk 2, og bla bla bla, og på slutten av den så starter du myfunk, og så går du opp dit. Men hvis du er litt usikker, så hjelper de her print statementene, fordi at de sier fra hva som skjer. Og ta gjerne på noen sånne her piler foran for å markere, eller bruk hva dere vil. Ikke sant? Da ser dere at, oi, ja, ok, vi går inn i funk 2, supert. Så gjør vi et eller annet, og så går vi inn i den andre funksjonen. Et enkelt program, så er det greit, men etter hvert hvor du får mer og mer nå, så blir det her selvfølgelig artig. Hvis du nå inni her hadde noe kalt funk 3, da må vi definere den. Nei, da vi kan si funk 2 fortsatt der nede. Og den trenger ikke kalle noe, den kan være sånn. Poenget er at her har vi nøsta tre funksjoner inni hverandre, ikke sant? I og for seg. Nummereringen er litt rar, for at vi starter på toeren, og så går vi inn i funk 1, og så går funk 1 til funk 3. Og det er med vilje at det er nummerert sånn, fordi at det skal være totalt forvirrende. Men poenget er, hvis dere bare dytter inn de her print statementene, så får dere beskjed om hvilken rekkefølge ting har skjedd. Så bruk det som et verktøy i begynnelsen. Når dere har blitt skikkelig flinke, til jul eller et eller annet, så må dere gjerne lære dere en debugger. For det er veldig nyttig. For det en debugger gjør, det er at den kan gå da. Du kan velge å hoppe over en funksjon, så du slipper å se på den. Du kan gå inn i en annen funksjon, og når du er inne i en funksjon, så kan du få vite tilstanden til hele koden din. Alle variablene, ikke bare akkurat det du driver og skriver ut. Og det er klart, koden din blir jo stygg etter hvert når du skal ha masse sånne print statements. Men for å skape forståelse, sånn som vi holder på nå, så er det helt supert. Da skal vi ta bort alt det der. Nå har vi jobbet med funksjoner, jeg vet vi gjentar altså, men gjentagelse er bra. Nå har vi jobbet med funksjoner som ikke har tatt noe input i det hele tatt, men vanligvis så gjør de jo det. Så den her tar nummer 1 og nummer 2 inn, og så reiser den her ut summen av de to, nummer 1 pluss nummer 2, og så skriver den det ut. Og da, hvis vi glemmer å putte noe input her nå, så klager jo Python. Skal vi se, der har vi en liten innrykk, beklager. Så, my function, missing two required positional arguments, bla bla bla. Så når du får en sånn feilmelding, prøv å trekke pusten og les og skjønne hva som står der. Som regel så er det mulig å skjønne det. 10 pluss 20, det blir 30, og det er helt fint. Den neste tingen som vi lærte, det var at vi kan få en funksjon til å returnere verdien, eller tekststrengen, eller noe annet, i stedet for å skrive det ut. Og det er veldig ofte det vi gjør. Det at en funksjon skriver ting ut i skjerm for oss, det er veldig lite fleksibelt, for da skriver den det bare ut i skjerm. Mens vi returnerer det, så er det mye lettere for oss å velge hva vi skal gjøre med det. Så da kan vi vel sikkert gjøre sånn at du printer resultatet av funksjonen i stedet for. Fortsatt 30. Så det er den måten å gjøre det på. Eller noen synes jo det er veldig mye deiligere å se ja, 19 pluss 29 nå for å variere litt. At man tilordner resultatet utenfor. Sånn som du ser hva du har gjort. At man ikke putter så mye inn på en linje. Men det er alltid smak og behag. 48, veldig bra. Hvis det nå er en sånn... ja, la oss si at vi skal regne ut moms nå da. Prisen du har... Du har innkjøpsvalue.
value inn, og så selger du utenfor tjeneste. Du er en idiot, med andre ord. Så du bare legger på moms. Watt. Value add in tax, som det heter på engelsk. Så da skal vi se, da sier vi price. Ja, det forresten, det gjelder det samme på return, og du trenger ikke regne ut price på en egen linje først. Du kan ta alt i return statement, så vi kan ta det nå. Value gange, la oss nå si at den der vatten er, vanligvis så oppgir vi den i prosent. Skal vi si at de angir den i decimaltall i stedet for? Vi gjør det for å gjøre det enkelt for oss selv. Så da skal vi gange med 1 pluss watt. Og da har du kjøpt noe til 1000 kroner, og watten er 25 i Norge, gjerne. Bør du huske det. Hva gjorde vi gærent? Ja, det var fordi at jeg kalte den value in og ikke value. Vi prøver en gang til. Da fikk vi at med moms så var det altså 1250. Er momsen alltid det samme i Norge? Nei. Den kan for eksempel være nede i 8% for noen tjenester, og noen få ganger så er 0. Men som regel så er den 25. Så som regel så vil vi, altså hvis det er standardverdien 25, så er det kjedelig å skrive det inn hele tiden. Så vi vil liksom kunne være fornøyd med å skrive sånn. Og da husker dere at vi kan oppgi, det her er nok en gang gjentagelse, men vi kan oppgi en standardverdi. Så det betyr at vi kan gjøre det sånn. Og nå skal jeg, for å spare litt plass her, dytte den tilbake igjen inn i printfunksjonen. Så der har vi standard watt. Ja, kanskje vi skal ha det. Print. Standard moms da. Og så kan vi kopiere de linjene, og så kan vi ta en som er 8%. 8% moms. Og da dytter vi inn det. 0,08. Så kan vi kjøre det der, så med de 1000 kronene som innverdi, så får vi enten 1250 eller 1080. Og hvis vi, det må vi prøve, hvis vi prøver å kjøre den funksjonen bare uten noe som helst, bortsett fra at jeg skulle kjøre, hva var det jeg drev og kjørte? Der, ja. Takk skal du ha. Så ser dere at selv om vi har utelatt to argumenter, så får vi bare beskjed om at vi mangler det ene som er required. For det andre er frivillig, og derfor så spør vi ikke etter det. Denne bruken med å ha standardverdier, sånn så et argument er frivillig, eller optional som det står, det er veldig, veldig, veldig nyttig. Så i forhold til obligen, når dere skal regne ut fra norske kroner til euro, var det det du skulle, så er det jo en ting som pleier å endre seg ganske ofte, hver dag faktisk, og det er jo kursen. Så det er litt dumt å hardkode den i funksjonen, for det blir litt vanskelig å gjenbruke den, men du kan legge inn en standardverdi som er et godt estimat for hva det var i hele fjor, for eksempel. Poenget er at bruk av sånne frivillige argumenter gjør at koden din kan fort bli litt mer anvendelig, og så kan du gjøre det litt lettere å bruke det for standardtilfellene. Men kursen er kanskje litt dårlig, for den endrer seg som sagt hver eneste dag. Jeg lurer på, hvis vi gjør sånn som det her, watt er lik 0,08. Går det bra, mon tro? Nei.
Så det var nog greit. Jag var lite överraskad hvis han tolkade det. Men det där går väl fortsatt fint hvis du har lyst. Ja. Poenget mitt var bara att när du bruker en funktion och så skriver du bara 1000 och så vet du inte vad det är och så kan du faktiskt då bruka de nyckelorden som är i den funktionen du definierade bara för att fortelle vad det är. Och det går säkert an att skriva det föran där och ja. Det gör det lite lättare för dig att läsa koden, men du trenger inte ta det med. Ja, nej, det är ju jättebra. Så nu har vi alltså funktioner som returnerar ting. Vi har funktioner med ingen argumenter, med flera argumenter och vi har nödvändiga argumenter och frivilliga men required och optional arguments. Och det sista jag tänkte jag skulle visa, det är ett argument som är lite speciellt och det är en filpeker. Så den funktionen min nu, den ska ta in ett file object. Och så ska den ta det file objectet och så vet du att för att skriva till fil så ja, vi kan gott skriva till fil. Så brukar du write. Och då ska vi säkert skriva hallo som alltid. Det exempel här det skiljer sig lite från de andra för att tidigare så har vi sent in kanske en textsträng eller vi har sent in tal som vi har lagt samman och sånting. Men här sänder vi in ett objekt. Vi kallar det rätt och sätt ett objekt, men någon gång så kallar jag bara en filpeker. Men du sänder alltså in en variabel som får med sig egenskaperna den hade utanför. Så när du sänder in filpekaren så kan du kalla de funktioner du plejer på den. Så utanför här så my file open ja test.text mode med W där får siffran när jag skriver fel. Och så sänder vi in den pekaren rätt och slett. Och så hvis vi har lyst så kan vi lukka den till slut. Först så checkar vi om den där den finns inte en gång. Nej. Den test.text den finns inte. Och vi kallade den är fortsatt för funktioner. Ja. Mm. Och ingenting sker, men vi hoppar då att yay, det har kommit in i. Så det här är kanske rätt framför alla där, men det är faktiskt en stor forskel av att sända in ett total som man lägger samman eller att sända in en variabel som är ett objekt av en speciell typ. I den tillfället här så var det alltså en filpeker eller ett file object. Och det som är kul med det är att då får du lov till att bruka egenskaperna till den. För att bara göra det här tydligare så kan vi ju skriva name. Nej, inte sant? Och vad är det vi ska skriva till filen? Jo, vi ska skriva hallo. Och nu tar jag en sån stringformat på gamla måten sånn så där jag ser att det är inte något gärnt med det. Och det vi dytter in där name. Och då så är det alltså vi ska skriva något till my file och vi ska säga si hallo Hans. Så det ena här är en helt normal textsträng och det andra är ett sånt rart file object. Men funktionen bryr sig om det. Så där har vi den gamla testfilen som säger bara hallo. Och den nya som säger hallo Hans. Jag syns det är lite kul. Jag vet inte varför vi är inne där, men det är i alla fall en liten skillnad då. Så var obs på det.
Ja. Skal vi prøve å lage en rekursiv funksjon som ikke krasjer? Dere husker vi prøvde det sist, og vi kan godt gjøre det igjen. Så nå skal jeg hoppe vekk fra det her file-eksempelet. Vekk med det. Min funksjon, den tar inn bare tekst, og så skriver den ut den teksten, og så kaller den seg selv. Så en rekursiv funksjon, den gjør et eller annet. Det er vanligvis ikke å skrive ut noe, det er vanligvis å gjøre en eller annen regneoperasjon, og så kaller den seg selv igjen. Rekursivt betyr at den kaller seg selv igjen og igjen. Og hvis du gjør det der uten å ha noe avslutnings... Forresten ha en input der. Uten å ha noe avslutningskriterie, så går du uendelig lenge. Og så husker dere at Python har en sjekk på hvor langt inni du har kommet, som gjør at den avslutter. For oss, sånn at det her faktisk ikke bruker opp alle ressursene på maskina. Ja, tekst. Nei, tekst skal jo være et eller annet. Hallo. Der. Det tar litt rande tid da. Men den gir seg til slutt. Skal vi begynne å gjøre noe nyttig da, kanskje, med det her? Så i stedet for tekst, så sier vi at den tar inn et tall, og så skriver den ut num, og så tar den, og for å gjøre det helt tydelig, så tar den num er lik num pluss 1, og så kaller den neste. Nå blir det mye artigere, for nå gjør den plutselig noe. Så den funksjonen, den tar altså tallet den får inn, øker det med 1, og skriver det ut. Eller den gjorde det jo med rekkefølge. Den skriver ut tallet, og så øker den det med 1. Og så kaller den seg selv igjen. Skjønner dere umiddelbart at den kommer til å skrive ut 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, og så videre nedover? Alle er med på det? Første gangen så skriver den bare ut 1, og så øker den det til 2, og så går den inn i funksjonen igjen, så da kommer du tilbake opp der, og så skriver den ut nedover. Men nå gikk det så fort det her, og nå husker han at han etterpå hadde kjørt den. Så det ble litt kjedelig. Så da er det et godt eksempel på at vi skal avslutte det her på et eller annet vis. Og da kan vi si at vi skal lage en funksjon som skriver ut alle tallene fra et starttall som vi bestemmer til 1000. Det finnes mange lurere måter å gjøre det her på enn det her, men det er en måte å gjøre det på. Så hva blir testen da? Jo, if num er større enn 1000 da, for det tallet skal vi ikke skrive ut. Da kan vi, hvis vi bare har lyst til å avslutte hele greia, så kan vi si exit. Hvis ikke, så fortsetter vi sånn. Og det her er det som du kaller stopp-kriterium i en rekursiv funksjon, og det må du alltid ha. Så i det øyeblikket du har passert 1000, da er du ferdig. Og nå er jeg så ferdig at jeg bare avslutter hele greia. Hvis du er under 1000, så fortsetter vi funksjonen. Og så er det sånn at den her kanskje bare vil ha exit. Print num. Hvorfor tar den fortsatt å kjøre for langt? Dere som er lure og sånn som ser hva jeg har gjort feil. Ja, nå må dere se feilen. Så vi øker num her.
med 1 hele veien. Det ikke et tall nederst, bare fra 1. Der nede, mener du? Nei, det ikke så farlig. Det blir bare hvor du starter. Har vi glemt å lagre bare? Ja. Men der stoppet han ikke, Gitt. Så dere fikk masse tall, og så stoppet han ikke. Den burde gjort det. Kommer til større enn 1000. La oss ta 100 da. Hva tolker dere det der som da? Ja, det er et godt forslag. Ja. Fra salen så ble det foreslått at den hadde fått stor fart og klarte ikke å stoppe. Nei, jeg lurer på om det rett og slett er det at vi treffer grensa for rekursjon. Når vi kom til, før vi kom til 1000. Ja. Men altså, vi er fornøyd nå for så vidt. Vi har fått frem poenget vårt at vi har et stoppkriterium her, og når du når det, så avslutter vi. Hvis ikke, så kaller han seg selv hele tiden. Ja, det vil jeg tro. Det var bare for å... Skal vi se, sånn. Ta-ta. Da går vi. Med exit så går dere helt ut av programmet, ikke ut av funksjonen. Så et alternativ der ofte er å bare si return uten noe som helst. Eller har vi vist den her? Pass før. Den gjør ingenting. Hvis dere har lyst til å bare lage en funksjon som gjør ingen verdens ting bare for å ha funksjonen, så kan dere si at den skal gjøre pass. Det også går helt fint. De her rekursive funksjonene, de bruker vi som regel når resultatet av neste utregning er avhengig av det forrige. Og da er det klassiske eksempelet som alltid brukes, det er Fibonacci-serier, men jeg skal hoppe over det. Vi skal la matematikken ligge i fred. Vi skal bare nøye oss med at, og husk at hvis du trenger sånne funksjoner, så må du ha et kriterium for å stoppe det, hvis ikke så går det gærent. Det var mer enn nok om funksjoner. Vi skal ta en pause nå, så etter pausen så skal vi se kort på, ja, repetere if da, veldig kort. Så ser vi på for a while, og når vi ser på det så må vi snakke om lister samtidig. Da tar vi pause til 11 over.